Litt fisk. Tre. Satt den. Har du sett den? Har du sett den, eller? Nå får du snart den danske slukfiskhunden. Han kaster jo over smøret mitt i vårt. Fin fisk. Er det greit? Så lenge det er deg vi snakker om, så er det helt ålreit. Pass på hva du ber om nå. Du så jo i stad. Prøv å gå litt lenger ned med han, Torvid. Det er lettere å dra han opp på sanda der. Ja, men vi har det jo greit da, Torvid, ikke det? Er du fornøyd, Torvid? Veldig fornøyd. Det er bra jobba. Fin og blank. Hva var det?